Når vi kommer til Johannesevangeliet, kapittel 3, så skjer det masse. Og det skjer på natta. Nikodemus, han var en av rådsherrene i Israel. Og det betyr at han var høyt oppe i det religiøse jødiske systemet. Han var en av rådsherrene som satt i det høye råd. Han var skriftlærd, han var fariseer. Han kunne dette som hadde med Gud å gjøre. Allikevel kom han til Jesus, og han kommer på natta. Og de får en samtale sammen. De får en samtale om det å være født. Det høres kanskje litt rart ut, for det er ikke så vanlig å snakke sammen om å være født på natta. Men det er dette Jesus tar Nikodemus inn i. For Nikodemus lurer på det som har med Guds rike å gjøre. Hvordan kommer han inn i det? Hvordan blir han en del av det? Og så snakker Jesus om at han må bli født. Nikodemus tror Jesus snakker om en vanlig fødsel og skjønner ingenting, for det går ikke an å gå inn igjen i mamma og så holde på. Men det er ikke det Jesus snakker om. Han snakker om å bli født av Gud. Og hvis du leser Johannes evangeliet, kapittel 1, vers 12, så står det også noe om å være født av Gud. Og det er noe helt annet enn å være vanlig født. Å være født av Gud, det er å bli et Guds barn. Og sånn kommer vi inn i Guds rike. Sånn har vi del med Gud. Vi må bli født. Evangeliet er Guds kraft til frelse. Der er det Gud sprenger og føder oss på ny til å være hans barn. Og evangeliet, det er budskapet om Jesus. Og det må forkynnes, og det må trues. Og det er det vi holder på med i denne andagsboka her også. I dette samtaleopplegget. At vi skal få se hvem Jesus er. Bli mer kjent med han. Og det er altså under forkynnelse, under dåpen, under nattverden, at Gud gir oss denne frelse, denne nåde, som skaper altså et nytt liv, som føder oss på ny til å være Guds barn. Den som ikke blir født av vann og ånd, kan ikke komme inn i Guds rike, sier Jesus. Og senere i evangeliet, kapittel 5, så snakker han om nattverden. Og da sier han at det brødet jeg vil gi er min kropp, som jeg gir til liv for verden. Jesus kommer for å føde. Føde oss på ny til å være hans barn. Dette er nødvendig. Dette var nødvendig for Nikodemus, selv om han var rådsherre, selv om han var jøde, selv om han var en del av Israel. Og dette er nødvendig for meg og for deg. I Johannes 3,16, som kanskje er Bibelens mest kjente bibelvers, så forteller det en bakside også, en sannhet som vi må ta med oss. For verden ligger i mørket. Verden er smittet av synd, og synden har tatt bolig i verden, og i meg og deg. Og derfor er det nødvendig med en ny fødsel. Når Jesus skal forklare dette for Nikodemus, så bruker han et GT-motiv. Et bilde fra det gamle testamentet, fra 4. Mosebok, kapittel 21. Israel var i ørken, og inn der kom det ormer, som beit folket med en dødelig gift. Løsningen på dette, det var at Moses tok en kopperorm, løftet den opp på en stang, og hver den som var bitt og så på ormen, de levde. Da hadde ikke lenger giften en funksjon, en virkning i dem, fordi de så på kobberormen. Og sånn sier Jesus nå, at skal mennesket, skal meg og deg, skal jødene, skal alle folk bli frelst, så må han, menneskesønnen, løftes opp på korset. Og den som ser på han, den som hører dette budskapet, får del i det, der har ikke denne synden, denne giften noe virkning lenger. Men den er gått over fra død til liv. Den er født på ny. Født av Gud. Og det er Guds verk alene. Det er evangeliets kraft. Det er alvoret. Samtidig forteller Johannes 3,16 og versen etterpå at i dette mørket så ønsket Gud å komme inn. Han ville frelse. Han kom ikke for å dømme, for vi var allerede dømt. Men han kom for å frelse det fortapte. Han kom for å ta oss opp og redde oss for evigheten. Gud ønsker fellesskap. Gud ønsker et nærvær med oss. Gud ønsker at meg og deg skal høre han til. Ikke bare nå i dag, ikke bare i morgen, men i evigheten. Dette ligger Gud på hjertet. Og dette må også ligge meg og deg på hjertet. At mennesker rundt oss skal få bli kjent, få hørt om han. Det er nødvendig. Det er nødvendig for de naboene dine. Det er nødvendig for samfunnet rundt deg. Og det var nødvendig for Nikodemus. Selv om han var jøde, selv om han bodde i Israel, selv om han var rådsherre og kunne alt, så var det en ting som var livsviktig for han, og det var å bli kjent med Jesus, mann fra Nasaret. Han som er løftet opp, sånn som kobberrommet, sånn at hver den som ser og tror på han, skal ha evig liv. Bibelen lærer oss også at vi er født til noe. Vi som er Guds barn er født til et liv sammen med Gud.
født til å vandre med han. Derfor er ikke dåpen bare en sånn engangsting, men vi er døpt til et nytt liv sammen med Gud. Vi leser i Bibelen for at det skal forandre livet vårt, og for at vi skal vandre tett sammen med Gud. Og vi spiser nattverd, sånn at det skal ta bolig i oss til et nytt liv og få næring til vandring sammen med han. Det er livet vi er født til. Ikke ha Jesus på baklommen og ta han fram av og til, men et liv sammen med han. Der vi går i hans fotspor, der vi følger han der han vil, og der vi lever tett og nært sammen med han. Det er det vi er født til. Det er det du er født til, så sant du kjenner Jesus. Og det er et flott liv. Det er et enormt stort liv. Hvis du skal ha litt samtalespørsmål og tenke litt rundt, så kan du tenke på dette. Går det an å være litt født? Er det sånn at en baby er litt mindre født enn en gammel? Nei, alle er født. Er du født, er du født. Er du Guds barn, er du Guds barn. Samtidig snakker Bibelen om at dette kan vi vokse i. Akkurat som en baby vokser og blir mann eller kvinne, blir voksen. Sånn er det med kristendom også. Vi er fra forskjellige stadier, men tanken bak fødselen er at vi skal vokse. Vokse i nåde, vokse i kjennskap til Gud. Det er tanken med fødselen vår her. En annen ting du kan tenke på, det er hvordan skal vi legge til rette for at mennesker rundt oss kan få høre om Gud. At mennesker rundt oss kan bli født på ny. Hvordan skal vi formidle budskapet om at Jesus er frelseren, og vi trenger et møte med han på en kjærlig og sann måte? For mennesket trenger frelse. Mennesket er smittet av synden og trenger å bli født av ny på Gud. Hvordan skal vi i forsamlingen vår, i bibelgruppa osv. formidle dette med kjærlighet og sannhet?